Takk, president. La meg først si at det er litt interessant å høre Sandtrøen opp her si det at nå skal det bli slutt på all tvangsbruk i kommunene fremover med Senterpartiet. Det er altså den samme regjeringen som har fremmet et lovforslag til Stortinget om å overkjøre viljen til Kristiansand kommune om å ikke ha en folkeavstemning. Så at det er slutt på all tvangsbruk igjen, det sto rett og slett ikke til troende. Men president, for Høyre så har det vært viktig i denne debatten å fortelle om våre løsninger for å ta ansvar for fremtiden. Vi vil få helsekøene ned gjennom å samarbeide med private og ideelle og bruke ledig kapasitet, slik at alle kan få rask helsehjelp når de trenger det, og at det ikke bare er forbeholdt dem med god råd. At vi skal få læringen og mestringen i skolen opp, fraværet ned, at vi vil satse på læreren og beholde fraværsgrenser. At vi har lyst til å bygge ut mer fornybar kraft, slik at vi kan få strømprisene ned og klimagassutslippene ned. Og at vi vil prioritere det viktigste, fremfor revers, nye kommuner og nye politikontor som politiet selv ikke ønsker seg, for å unngå å lempe alle de økte kostnadene over på folk og næringsliv gjennom økte skatter. President, i debatten så har vi også hørt en rekke ulike påstander. Og en av påstandene har blant annet vært fra Ole André Myhrvold, som har påstått at det i det siste året har blitt skapt flere jobber med Støre-regjeringen enn det ble skapt under 8 år med Høyre i regjering. Ser vi på fastlandsøkonomien i privat sektor, så stemmer heller ikke det. Men det vil også dessuten ta tid før regjeringen sin politikk påvirker hvor mange nye jobber som skapes i privat sektor. Jeg er veldig glad for at det var en stor vekst i privat sektor i 2021 og 2022, og det har også en naturlig sammenheng også med at man åpnet opp under etter pandemien, og at den gode trenden som Solberg-regjeringen startet på fortsatt. Nå ser vi dessverre at jobbveksten bremser opp, og SSB regner med at arbeidsledigheten kommer til å øke litt fremover. President, i mitt hjemfylke Trøndelag står vi også foran store utfordringer i årene som kommer. Der blir det også flere eldre, færre yrkesaktive bak hver pensjonist. Arbeidslivet skriker etter kompetent arbeidskraft, og klimakrisen påvirker oss alle. Dette er utfordringer som Høyre vil ta ansvar for å løse. Derfor så vil vi fortsette inkluderingsdugnaden, slik at flere som står utenfor jobb kan komme inn i arbeidslivet. Vi vil bygge ut mer fornybar energi, og vi vil ha lavere skatt for folk og næringsliv for å trygge arbeidsplassene og sørge for at næringslivet kan skape verdier for fremtiden og for vår felles velferd. Regjeringen tar ikke ansvar for de store utfordringene vi står foran. De bruker tida på å reversere, gå tilbake og kommer ikke med langsiktige svar på de utfordringene vi står foran.